Det som er typisk med nyaviser, det at vi må gjøre litt sånn forberedelser, for dette er jo ikke bundet inn. Så vi må for eksempel slette ut med strykjern, denne bretten her. Jeg er så sliter robotskanneren med å bla i det her. Så dere ser det som henger på tralla der borte, ferdig klargjort aviser. Der har vi permen, vet du. Det er et sånt permsystem som minner om sånn gammeldags Donald Duck-innbinding med sånne strenger. Så vi binder inn avisen sånn at robotskanneren enkelt kan bla seg gjennom for eksempel en måneds utgave. Her kjenner dere selvfølgelig igjen avisen som er klargjort. Hver del av avisen har fått en sånn med en strekkode som vi blipper på skanneren, og så mater vi robotskannerne med de ulike permene eller nye aviser da. Sånn, ideelt sett så kjører vi en skanner med nytt og en skanner med historisk materiale. Sjekk den her nå. Nå har han problemer med han. Jeg kjenner ikke så mye her nå. Det er et problem. Der vil jeg det, om det var en løs side eller om det bretter litt feil. Det å klare å konfigurere oppsettet sånn at trykket blir rett vekt på, nok, hva skal jeg si, rett mengde med vakuumsug i den mustasjen som den heter den der. Løftepunktet bør være rett, sånn at den fysiske jobben med å bla seg gjennom avisen går så smooth som mulig. Og jeg må selvfølgelig også bare være så ærlig og si så raskt som mulig. Dette er hovedmotorene våre i digitaliseringen av papiraviser, og vi skanner en sånn rundt 40 000 sider i uka. Når vi vet at samlingen totalt sett består av 75 millioner sider, så har det mye å si. Det er liksom årsverk i forskjell på om vi får dette til å gå bra, eller om det bare går som passer. I perioden 1920-1949, der kan vi robotskanne mye. Det som er fra 1880 til 1920, der er det veldig store formater. Veldig dårlig papirkvalitet. En skikkelig dårlig kombinasjon. Jeg har et team på i underkant av 20 stykker som rullerer. Så slipper vi å sitte med de manuelle skannerene, som kanskje er den mest nitidige jobben. I løpet av 2020 så vil vi stå i en situasjon der vi ikke har nok nyaviser til å holde en skanner operativt. Og det høres ut som en problemstilling, men det er jo veldig bra. For det er jo helt bakstreverst å stå og skanne på det her som tross alt er digitalt født. Men da vil vi om et års tid, hvis vi kommer tilbake, så håper jeg at vi skanner aller mest bare historiske aviser på de her to skannerne. Kanskje noen kirkebøker, kanskje noen ting fra Riksarkivet.